Først står hun opp, så går hun inn på badet. Lise spiser frokost etter jobb. Lise bruker datamaskin på jobb. Lise spiser frokost på kjøkkenet etter dusjen. Lise dusjer før frokost. Lise går og legger seg etter frokost. Lise jogger tidlig om morgenen. Lise har hjemmekontor. Lise går i butikken før jobb. Lise handler før hun jogger. Først står hun opp, så går hun inn på badet. Lise spiser frokost etter jobb. Lise bruker datamaskin på jobb. Lise spiser frokost på kjøkkenet etter dusjen. Lise dusjer før frokost. Lise går og legger seg etter frokost. Lise jogger tidlig om morgenen. Lise har hjemmekontor. Lise går i butikken før jobb. Lise handler før hun jogger.